Ja, dere skal jo nå være med i UKM. Hva er det dere gleder dere mest til å med UKM? Jeg vet ikke. Å ha det gøy. Kanskje komme videre. Ja, gjøre vårt beste og prøve å komme videre. Aldri vært her før. Jeg tenker kanskje det gøyeste er å bare liksom... Jeg synes i hvert fall at det er gøy å ha show da. Sånn. Ja, det er gøy å ha det gøy. Ja. Ja. Blir dere nervøse av å danse foran så mange mennesker? Nei, egentlig ikke. Egentlig ikke. Vi har jo gjort det flere ganger. Ja. Er det første gang dere er med i en konkurranse sånn som det her? Nei. Vi har vært med. Nei. Men vi har ikke vært med sånn på mange konkurranser liksom vi fire da. Men en mot en og sånn er det jo en del. Og, liksom. Vi var på Norske Talenter ja. I 2014. Men det var ikke. Det var litt sånn. Hvordan gikk det da? Vi kom videre en gang fra audition. Ja, men det gikk jeg stelt sikkert. Og så røkket vi ut i dommerutvendelsen. Hvordan ser vinnersjansen ut nå, tror du? Nei, hvis vi pugger litt mer. Ja, og gjør vårt beste, så vi kan ha en sjanse. Ja, så er det jo litt vanskelig å vite hvordan de andre kan. Vi vet aldri hvor gode de andre er. Men vi kommer til å prestere.